Halla! Hva skjer, Winston? Hei. Jeg og min kompis, brorsan og meg, skal på ungdomsskolen og rimer i vei. Ikke nå, Karma. Men er du ikke spent? Nei, jeg er vettskremt. Vi kommer til å være de yngste på skolen igjen. Og trinnet er så stort at det er tre som heter Carrie. Hvordan skal jeg skille mellom Carrie L, Carrie B og Carrie W? Bare ta det rolig, Winston. Det blir så bra. Det er helt greit da, om det dropper flow. Jeg bare legger det opp til min lille bro. Ikke nå, Karma. Hva er det? En ny oppfinnelse? Det er Keys, Grants, patenterte snackskanon! Perfekt når du trenger en kjapp snack. En pose chips eller sjokolade. Må fortsatt justeres litt. Kom tilbake, snacks! Ok, det må få deg i bedre humør. Hvordan skal jeg finne veien til kantina? Tenk om jeg glemmer koden til bokskapet. Tenk om jeg blander Carrie-ene! Det kommer til å bli supert. Jeg lover. Jeg er nok litt for gira, men nå kjenner solen der. Ha det bra, barneskolen, og hallo, ungdomsskolen! Ok, jeg tror deg, Karma. Wow, kunsthallen er så kul, og jeg tok ikke feil av Carrie-ene. Hvordan var den første dagen din, Karma? Jeg vil ikke snakke om det. Ok, jeg skjønner. Carrie B og de andre barna erta meg for navnet mitt. Jeg har aldri tenkt at det er rart før, men det er vel det. Pff, det er ikke noe galt med navnet ditt, Karma. Karma. Etter noen småfeil i versjon 1.0, kan jeg nå stolt fortelle at Snackskanon 2.0 er ferdig. Nei. Dette har aldri skjedd før. Lurer på om sjokoladekaffepulten er... Au! Ok, det må være alvorlig hvis du ikke klarer å le av Keys. Jeg vil egentlig bare ha et vanlig navn som alle andre. Vent, jeg har det. Jeg skifter navn. Men, bare så du vet det, liker jeg navnet ditt. Og Winston Torres er tatt, så bare glem det. Du elsker spekball. Ikke sant? Ikke sant? Så mye sikkel, Major! Slutt! Major! Beklager, Winnie. Du kan jo prøve å holde sikkelet for deg selv. Ok, Major? Please, du må være mer forsiktig med Major. Han har veldig mye energi, og det er viktig å... Major! Major! Ekkelt! Jeg må hjem og ta en dusj. Nei, to dusjer. Se senere, Karma. Major? Winston! Det er Major! Nei! Hva har det siklemonster gjort nå? Han har gått seg bort. Hva? Er han borte? Jeg elsker jo siklet hans. Det gjorde det ikke. Men hvis du vil hjelpe meg, må jeg overbevise hele nabolaget om å bli med å finne ham. Folk er jo her til å gå på. Hele nabolaget? Hvordan kan ett barn overbevise alle i byen om å finne en hund? Jeg vet ikke, men jeg må jo prøve. Keys og Major er avhengig av det. Og jeg har jo allerede overbevist deg. Har jeg ikke? Vent, har du? Men jeg... Sikker på at du vil gjøre det, Karm? Du elsker jo håret ditt. Du pleier å kalle det afrotastisk. Jeg vil bare ha vanlig hår som alle andre. Ok. Trommevirvel, takk! Det er det jeg trodde jeg ville ha, men... Vi er hei, unge! Hei, mamma! Hei, pappa! Har du kjøpt mer pickle chips? Hei, hold deg unna voksnes privatliv! Kom inn du også, Karma. Jeg må fikse håret ditt. Ses, Winnie! Ses, Karm! Tenk fort! Hm? Takk, Winnie! Hæ? Appelsin? Har han noen gang sagt nei til bestevenn Appelsin?
Visste du at de har akkurat annonsert skoleforestillingen, og så du at? Jeg vet, hun får spesial til lunsj igjen. Ganske sikker på at det egentlig er sumpmonster-spesial. Hvis vi overlever lunsj, er du klar for en kunstutstilling etter skolen? Ja, jeg er med. Kult! Ser deg etter skål! Karma! Jorden kaller Karma, jeg tipper. Oppslukt av din egen fantasimusikkvideo. Må jeg varme opp til drømmejobb-jam? Og i dag er drømmejobben din... fotograf? Tegneserietegner? Nei. Motedesigner? Skulptør? Opps! Kunstmaler. Winston Taurus. Unik kunstmaler. Winston! Opps! På denne spesielle lørdagen er det en stor glede å ønske dere velkommen til Talenthelgen! Takk til alle som har sagt ja til å bli lagkapteiner. Og jeg sier det bare nå, laget mitt vinner. Det er faktisk ingen vinnere. Det er bare en sjanse til å ha det gøy og gjøre noe dere liker sammen med andre som også liker det. Og dere får opptre sammen med laget på den avsluttende oppvisningen. Ok, kapteiner. Nå skal dere få møte gruppene. Jeg feirer opp det etterpå. Switch! Fiolingruppa her inne. Jeg liker det du gjør med fiolinen, Chris. Stilig! Winston, her inne er dine folk. Advarsel, laget ditt er 14 førsteklassinger. Og de er superklare for litt fingermaling. Hei, dere! Det var gøy! Dette verket heter Winston i alle farger. Fingermaling på variert underlag. Wow! Klare! Vær så god. Hei! Jeg regisserer dokumentaren, så jeg skal si vær så god. Greit. Bare si det, du. Kan noen si vær så god? Vær så god! Peachtree skole er et tipptopp sted fra lærerne, fagene og alle aktivitet. Og tilbud i en begrenset periode. Dorullhjelmen 3000. Keys, hva holder du på med? Lager bare en reklamfilm til min nye ungdomsskolekunder. Kjøp deg en dorullhjelm! Ja! I dag! Ok, Winston. Jeg og Switch er klare for nærbilder. Ja, ja. Vær så god. Psst! Winston! Winston! Her borte! Oh la la! Vår nyeste modell. Peachtree skole er i tipptopp. Alle timene, eleven og vårt fersken tre. Karma sa at hun ikke brydde seg om kameravinkler. Dorul, hjelmen. Oi, oi. Men her snakker vi bra video. Nei! Vent! Du, det har vært utrolig gøy å lage dokumentaren foreløpig. Winston, kamera er ikke på. Hei, dere. Gjett hva? Jeg er ferdig med sangen om dagboka mi. For jeg holder på med mine skribleri, som jeg... vent litt. Glemte resten. Et sekund. Jeg skal bare... jeg la den der. Hvor er den? Dagboka! Der står alle tekstene jeg noen gang har laget. Å nei! Slapp av, Karma. Vi hjelper deg å finne den. Absolutt. Hva med å lage en video? Det hadde jeg gjort. Jeg vet ikke, Winston. Switches hemmelige videobekjennelse. Opptak igjen. Ok, folkens. På plass! Jeg mener, vær så god. Hei, mamma. Pappa. Dere skjønner det at... ja, kan vi prøve igjen? Opptak 2! Mamma, pappa, jeg vil bare si at jeg... Opptak 67! Wow! Opptak 112!
Opptak 319. Hæ? Godteri. Der kommer hun! Karma Grant! Dere vet at hun blir stor en dag! Og takk! Vent. Fikk jeg egentlig filmet noe av det der? Winston!